Hovedpunkt på agendaen jo selvfølgelig teaterproduksjon. Og Bjørnar, har du noen forslag? Jeg vet ikke helt. Tidligere år så har vi jo satt opp, i fjor satt vi opp som Like Tot. Året for der satt vi opp Zapp. Og så satt vi opp Spanske Flue for der igjen. Så jeg tenker at nå det på tide at vi gjør noe nytt. Vise liksom hva vi kan, altså hvorfor vi studerer akkurat det her og her. Så hva med Shakespeare's Hamlet med en adaptionsstrategi hvor vi skifter om alle kjønnsrollene? Veldig interessant. Da kan vi legge inn for eksempel litt dogmeinspirasjon, minimalistisk transformativ scenografi, interaktivitet med publikum. Gutta! Gutta! Jeg har det! Se på dere, gutta, at vi tar med oss folket tilbake til Ville Vesten i Amerika. Her skal vi møte folket i The Golden Saloon. I den saloonen så er det fulle cowboyer. Vi møter leilighetshora Sally Nelson. Og handlinga foregår kun i denne saloonen. Et rom? Et rom. Det skal være skyting. Det skal være kjærlighet. Vi møter en helt. Jim Reed. Men, han egentlig en helt? Eller en slemming? Per, altså ingen som vil se på det vrælet der. Folk vil da se kvalitet. Ja, men se for deg det da, Bjørn Arthur. Det her blir kvalitet. Det her blir noe annet enn bare tull, og det vet du. Nei, hør på meg nå. Nei, men prøv også bare å synge den sangen her, Bjørn Arthur. Det jo en jentesang. Ja, men bare prøv nå. Jeg har to bryster, Jimmy. Litt mer sensuelt. Litt mer sånn. Jimmy, jeg har en kropp. Kom dypt ned i meg, Jimmy. Hva faen er det for noe seksuelt krig? Nei, men hør her nå. Bjørnar, altså se for deg det. At vi tar den vakreste kvinnestemmen som synger den sangen her. Hør. Ok, gutta. Nå har jeg nemlig tenkt at du skal få lese av doktoren. Ja. Ja, ok. Vær så god. Det var meg, og Jeff, og Rosie. Men hvis du sier det litt mer sånn, det var meg, og Jeff, ja, og Rosie var med. Altså, at det blir, at du får en ny, altså, det kommer til å bli tanke igjen, da. Ok. Mister Lille, mister kroppen er full av bli. Tapen er like, og slett deg fram. Vi født, og kuler er god som gull. Teaterlosjen presenterer kuler i solnedgang. I Golden Saloon, i Golden Saloon, er alle full av hull. Vi har blodskutte øyne som blinker rødt. Her blir vi lik før vi blir født, og kuler er god som gull.